kommer vi til bakerens hus. Vi røver ikke mye. Litt brød og kaker og litt brus, og så litt drops for bryet. Så hender det at Jonathan vil ha en pepperkakemann. Men ellers så tar vi så lite vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Hun bor i det huset. Jonathan, kom, Jonathan!